Takk, president. Jeg vil også få lov til å benytte anledningen til å ønske både presidenten og Stortinget og statsrådene godt nytt år. Så da starter vi jo med det vi alle synes mest gøy, spørretimen. President, regjeringen har innført en ekstra arbeidsgiveravgift på 5% for lønn over 750 000 kroner. Det begrunnes i statsbudsjettet med at det øker handlingsrommet, det demper etterspørselen etter arbeidskraft, og det demper presset på arbeidsmarkedet. Dette kan egentlig ikke forstås på noen annen måte enn at regjeringen vil ta ned privat sektor til fordel for offentlig sektor. Teknologibedrifter med høykompetent arbeidskraft rammes spesielt hardt av dette grepet, med et allerede utfordrende arbeidsmarked og høye lønninger. Ifølge SSB vil for eksempel 1 av 4 som jobber innenfor IKT omfattes av denne økningen. Avgiften gjør det dermed ekstra vanskelig å finne flere ben å stå på i fremtiden for norsk næringsliv, fordi det blir dyrere å investere i de hodene som skaper nettopp de nye mulighetene. Offentlig sektor kompenseres for økningen i arbeidsgiveravgiften. I praksis så utvider altså regjeringen offentlig sektor og dekker det inn ved å redusere sysselsettingen i høykompetent privat sektor. Det svekker fremtidsutsiktene for Norge på en rekke områder, og den plutselige innføringen øker usikkerheten blant bedrifter som akkurat nå roper på forutsigbarhet. Det en bevisst handling fra regjeringen å flytte arbeidsplasser fra privat sektor til offentlig sektor? President, og riktig godt nyttår alle sammen. Takk for spørsmålet. Regjeringens aller viktigste oppgave å trygge norske arbeidsplasser og holde orden i norsk økonomi. Det særdeles utfordrende tider vi står overfor, president. Vi på vei ut av den største pandemien siden spanskesjuka. Vi opplever en energikrise som vi må tilbake til oljeprissjokket i 1973 for å finne maken til. Vi har den høyeste kostnadsveksten siden jappetiden på 80-tallet. Det mangel på arbeidskraft, og det krevende å utfordre fondene for både næringsliv, for bedrifter og for regjeringen å håndtere. Noe av det viktigste grepet vårt, president, har vært å bidra til å dempe prisveksten, og det har regjeringen lykkes ganske godt med. Vi nå det landet i Europa snart som har lavest inflasjon. Vi har stort sett lavere inflasjon enn alle våre handelspartnere. Flere og flere eksperter mener at vi kan ha sett toppen på inflasjonsveksten. Det godt nytt for norsk næringsliv, og det også godt nytt for norske husholdninger. Og i det bildet, president, så må vi trygge økonomien også gjennom å bruke pengene smartere. Vi den første regjeringen på lenge, president, som reduserer oljepengebruken 18 milliarder neste år for å dempe presset i norsk økonomi. Det håper og tror vi har effekt, og vi må også bidra til, ved siden av stabile rammebetingelser for næringslivet, at vi har inndekning og at vi holder orden i statsfinansene. Det bakgrunnen for at regjeringen har foreslått en midlertidig økning i arbeidsgiveravgiften for neste år, en proveny på om lag 7 milliarder kroner. Når vi gjør det, president, så det også viktig å huske på at det må ses i lys av at selskapsskatten i Norge holdes uendret på 22%. Den 6 prosentpoeng lavere enn for 10 år siden. Det gikk ganske godt i norsk økonomi da også. Vi har fortsatt betydelig lavere arbeidsgiveravgift enn våre handelspartnere, for eksempel Sverige. Og det heller ikke riktig, president, at det det private næringslivet som tar kostnadene, mens det offentlige ikke må prioritere. Mens det under Solberg-regjeringen var helt vanlig at den offentlige pengebruken som andel av BNP økte hvert eneste år, begynte på 57% da Solberg-regjeringen overtok, endte på 62%, så har vi nå redusert offentlig andel av BNP 2 år på rad i våre statsbudsjetter, nettopp fordi vi prioriterer privat verdiskaping. Takk, president. Det var veldig mange ord, men jeg klarte ikke helt å få svar på spørsmålet, så jeg prøver meg på en litt annen måte. Altså, dette jo i realiteten et helt målrettet tiltak fra regjeringen for å styrke offentlig sektor på bekostning av privat sektor. Tall fra SSB viser jo at nesten 3 milliarder av disse pengene som hentes inn, dras inn fra små og mellomstore bedrifter over hele landet. Samtidig som regjeringen da øker de offentlige utgiftene, så har regjeringen da gjort noen vurderinger av hvordan dette grepet justerer konkurranseforholdet mellom privat og offentlig sektor? Statsråd Vestre. Ja, president, det kan alle lese ut av statsbudsjettet, for der fremkommer det tydelig at den offentlige pengebruken som andel av bruttonasjonalprodukt faller 2 år på rad. Vi begynner å nærme oss de nivåene vi hadde før, men det fortsatt et mål for denne regjeringen å styrke privat verdiskaping. Det jobbskapere og entreprenører over hele landet, bedrifter som går med overskudd, som grunnlaget for at vi kan finansiere og bygge ut verdens beste velferdsstat. Så det å legge til rette for konkurransedyktige rammebetingelser selvfølgelig veldig
avgjørende. Økningen i arbeidsgiveravgiften må som sagt ses i lys av at selskapsbeskatningen nå er vesentlig lavere enn for 10 år siden, og at vi generelt har konkurransedyktige rammebetingelser sammenlignet med våre naboland. Så jeg er opptatt av at norsk næringslivs konkurransekraft handler om mye mer enn skatt og avgift, og det er også sikkert grunnen til at Høyre i sitt alternative statsbudsjett øker skattene med 38 milliarder for næringslivet, rett og slett fordi at den situasjonen vi er i nå, så kreves det ekstraordinære grep. Men vi må også satse på forskning, utvikling, innovasjon, infrastrukturprosjekter, gode handelsavtaler, det å sørge for at vi får opp eksporten. Alt dette bidrar til at norsk næringsliv lykkes. Ja, takk, president. Jeg er veldig glad for å høre at statsråden sier at det å skape verdier handler om mer enn skatt og avgift. Kanskje ikke akkurat det inntrykket man får nå om dagen, men skal vi få til det statsråden kaller verdens beste velferdsstat, så er vi jo nødt til å bygge kompetansen langsiktig. Altså, en ting er jo situasjonen vi står i nå, men så er det utfordringen på lang sikt. På lang sikt har vi en utfordring med kompetanse. Og skal man få til det, så må man satse på de kloke hodene. Man må sørge for at folk oppdaterer kompetansen sin når de står i jobb, og man må gjøre det attraktivt å ansette folk med høy kompetanse. Og det handler jo om å ruste Norge for fremtiden og ruste norsk næringsliv for fremtiden. Men regjeringen velger altså å la være å gjøre det, men heller dempe presset som regjeringen selv har skrevet i statsbudsjettet gjennom å innføre denne arbeidsgiveravgiften. Bekymrer det statsråden at regjeringens nye avgift treffer nettopp kompetansenæringslivet midtskips i en allerede krevende tid? Statsråd Vestre. Den midlertidige økningen i arbeidsgiveravgiften på 5 prosentpoeng skal fases ut når situasjonen i økonomien tilsier det. Det er en liten del av et stort bilde som avgjør konkurransekraften til norsk næringsliv. Vi må få opp kompetansen, og det er regjeringen i full gang med. Alt fra det vi gjør på barnehage, det vi gjør gjennom skolene, heve kvaliteten i videregående opplæring, få flere til å fullføre og bestå. Vi har nettopp lagt fram en ambisiøs langtidsplan for forskning og høyere utdanning. Det kommer en kompetansereform som vi lager sammen med partene i arbeidslivet for å sørge for et mer desentralisert utdanningstilbud, tette kompetansehullene, anerkjenne realkompetanse, bidra til at industri og næringsliv som nå skriker etter kvalifisert arbeidskraft, kan få tilgang til den arbeidskraften de trenger. Så ja, landet vårt står overfor store utfordringer, og det er vår evne til å løse dem som er avhengig av at vi lykkes. Men hvis ikke vi lykkes med å få ned kostnadseksplosjonen, hvis ikke vi får kontroll på rentehevningene, så vil det altså ha vesentlig verre konsekvenser for bedriftene. Og derfor er regjeringens arbeid jobb nummer 1 til alle trygge arbeidsplassene. Det er jo fint med satsing på utdanning, men det hjelper jo ikke så veldig mye når man gjør det dyrere å ansette denne arbeidskraften. Altså når den høykvalifiserte og høykompetente arbeidskraften blir dyr å ansette, så har vi en utfordring, og det er det denne avgiftsøkningen bidrar til. Og så noterer jeg meg også at regjeringen kaller dette grepet situasjonsbestemt og midlertidig, så det fremstår kanskje ikke så gjennomarbeidet som man skulle ønske, så jeg lurer på da, har regjeringen fulgt utredningsinstruksen og vurdert konsekvensene av dette? Statsråd Vestre. All politikk som regjeringen legger fram, og særs politikk vi legger fram for landets nasjonalforsamling, som vi har stor og dyp og inderlig respekt for, er utredet. Og arbeidsgiveravgift, skatter og avgifter, de justeres med jevne mellomrom. Heldigvis i Norge har vi relativt stor enighet og brede forlik om bredden av skatte- og avgiftspolitikken. Det er et bredt flertall som står bak at vi har en selskapsskatt på 22%. Regjeringen har vært veldig opptatt av å videreføre den forutsigbarheten for norsk næringsliv. Derfor har vi gjort andre prioriteringer og andre grep, deriblant effektiviseringer i offentlig sektor, deriblant å redusere den offentlige pengebruken, samtidig som vi har invitert deler av næringslivet, og da særs den delen av næringslivet som har høye overskudd, til å bidra noe mer. Alternativet ville vært at vi gjorde mer drastiske kutt i velferden. Det tror jeg ingen ønsker seg i den situasjonen vi står i nå. Vi kunne gjort statsbudsjettet mer urettferdig. Det er heller ikke riktig i den tiden vi står i nå, med høy kostnadsvekst. Da mener vi at det opplegget vi har lagt frem, er balansert. Det prioriterer privat verdiskaping, får ned forskjellene og får kontroll på inflasjonen. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Alfred Jens Bjørlo.